Her skal vi sove la med noen fra Malaysia. Veldig koselig. Thank you.
går vi på korte armen din. Nå går vi. Vil du ta deg et bad? Ta deg et bad. Ja, får du bare gjøre det. Snart ser jeg jævlig fin utsikt, bare gled dere. Han sa nettopp her at det ikke er lov til å ta bilder og filme. Creme brulee. Og fisk.